monster på mitt kjøkken. Og nå vet jeg ikke råd. Det er store, skumle øyer, og en slangehale også. Det er skarpe, fæle klør som kan rive meg i to. Det røsket tavla ned fra veggen, og veltet gryta der den sto. Og det knurret mot resten av kjøttmaten så god. Er monsteret kommet for å spise? Men spise hva? Eller hvem hun tror? Det er et monster på mitt kjøkken, og jeg skjelver og er redd. Og du monster der i mørket, fortell meg, hva har skjedd? Det er et monster i min skog, og nå vet jeg ikke råd. Det har brent mitt hjem til aske, for å dyrke, for å så. Fôr til kylling, gris og ku, for å selge mer kjøtt. Vi så skogen vår forsvinne, mens de onde la alt dødt. De tror de er ustoppelige. De river hele skogen ned. De setter alle her i fare, om bare verden visste det. Det er et monster i min skog, og jeg skjelver og er redd. Det er farlig for oss alle. Ser du nå hva som har skjedd? Jaguaren på mitt kjøkken. Dette må vi bare snu. Vi kan spise mer grønt og bytte ut kjøttet med bønnegryte eller tofu. Jeg skal samle hver en kriger herifra til Timbuktu. Og jaguaren på vår kjøkken. Nå vet vi omsider råd. Vi skal stoppe alle monstre. La oss redde jorda nå.